Dagens kuprodukt har jeg funnet i Clas Ohlson-katalogen, nemlig Exabel Air Remote. Kort forklart er dette en fjernkontroll som du kan bruke på PC-en din når den er koblet opp til en TV, prosjektor eller lignende. La oss få den ut av boksen og se hva vi har å dele med. Sånn. Det første vi får ut av boksen er denne dongelen. Den kan forklare litt senere etter vi har fått ut resten i boksen. Her har vi selve kontrolleren, og så har vi en bruksavvisning og en USB-ladekabel. Ikke noe mer får du i boksen. Denne USB-dongelen her plugger du inn i PC-en din for å få signal fra denne til kontrollen. Og det er ikke Bluetooth, så denne her kobler seg til automatisk når du plugger den i. Produsenten kaller dette her en nano-receiver. Jeg vet ikke hva det er, men det funker. På fronten av fjernkontrollen har vi alle de navigeringsknappene, men hvis vi snur fjernkontrollen har vi et fullverdig tastatur. Denne fjernkontrollen har også en gyromus, det vil si at du kan, via å styre den her sånn, så kan du styre musepekeren på TV-en eller PC-en din. Her nede har vi litt grunnleggende navigering. Page up, page down og volume opp og ned. Og så har vi medieavspilling, og så har vi noen shortcuts, mail, søkefelt og hjem på browseren. Hvis vi ser på midten av kontrollen, har vi et oransje navigeringshjulet som du kan lett få tak i med tommeren din. Og alle disse knappene her, det er til sammen 9 programmerbare knapper som du kan binde opp til en annen kontroller, så da slipper du å ha én kontroller til TV-en og én til PC-en. Denne fjernkontrollen koster 399 kroner på Clas Ohlson, og den er bare kompatibel med Windows. Ok, la oss teste den og se hvordan den fungerer. Det første du må gjøre er å plugge USB-dongeren i en USB-port på PC-en din, og så snakker den direkte med fjernkontrollen. Du trenger ingen bindinger, sånn som du må gjøre med Bluetooth. Så når du ser i bakgrunnen har jeg plugget PC-en min til TV-en min. Jeg har også plugget i USB-dongeren inn i en USB-port, og som snakker med denne. Det første jeg trodde når jeg fikk den fjernkontrollen her, var at jeg kunne plugge den opp til Chromecast eller AirPlay eller lignende, men det fikk jeg dessverre ikke. Grunnen til det er at da kunne jeg bare bruke gyromusa på PC-en og ikke på TV-en. Derfor måtte jeg sitte så nærme at jeg liksom godt kunne blitt henne. Det jeg endte opp med var å plugge PC-en til TV-en via en HDMI-kabel. Nå har jeg full kontroll. Nå er prinsippet ganske enkelt. I stedet for å peke rett på PC-en med gyromusa, så peker vi på TV-en i stedet og gjør hva vi vil. Da har jeg testet den litt. La oss oppsummere Exabel Air Remote. La oss starte med det positive. Du bare plugger USB-dongeren rett i PC-en din, og så funker det. Det er bare noe du kan kalle plug and play, og det er 10 meter rekkevidde, så det vil holde i de fleste tur. Så det negative. Det er en skikkelig nedtur at du ikke kan bruke den her på for eksempel Chromecast og så videre. Da er liksom poenget borte med denne her. Siden da kan du bare styre PC-en og ikke TV-en, og da kan du liksom godt bare bruke hendene, og det går til og med fortere. Så lenge dette her ikke er 100% trådløs løsning, og jeg må til og med dra frem HDMI-kabel, så skjønner jeg ikke helt poenget. Du må være rimelig lat for å se den store nytten i dette produktet. For la oss bare se det i øya. Det er mye lettere å bare løfte opp på rumpa og gjøre det på gamle måten og trykke på play, enn å drive og finne frem HDMI-kabler og plugge opp disse greiene her. Alt i alt ser jeg at produktet funker, men hva skal jeg med det? Og i tillegg koster prisen 399, så synes jeg ikke det helt har vært det. Jeg har kommet frem til å gi 4 av 10. Det var det vi hadde her for i dag på Korntrekk. Men følg med neste uke, da skal vi garantert teste et nytt kult produkt. Men ikke glem skjevtekere, kommenter, like og subscribe. Det blir bra. Ses.